Hva er det verste med å ha muntlig eksamen? Spørsmålsrunden mot slutten kanskje kan være ganske ille. Hvis du ikke er helt forberedt på den spørsmålen, så er det jo låst. Ja. Det verste med er kanskje at man gruer seg før. Det kan være ganske ille for mange, tror jeg. Og så jeg tror veldig mange vil være lettet etter en eksamen. For når de oppdager at det er egentlig mye, mye bedre enn det de tror. På muntlig eksamen så kommer man jo inn i rommet. Der sitter en ukjent sensor der. Og så sitter faglærer der. Og det er faglærer som vanligvis har mesteparten av samtalen. Den ukjente sensoren er det lurt å gå bort og kanskje hilse på, ta i hånden og vise at man er en seriøs elev. Og så er det å komme i gang med presentasjonen sin så fort som mulig. Vise mest mulig kompetanse der. Det er ikke om å gjøre å snakke mest mulig, men tenke at nå skal jeg vise hva jeg kan. Husk på det at faglærer er veldig interessert i at elevene skal kunne vise frem kompetansen sin, sånn at får man noen hint eller noen spørsmål fra faglærer, så er det godt ment, og det er lurt å høre etter det, sånn at man beveger seg i riktig retning. Gå gjennom presentasjonen foran speilet, eller for foreldre eller venner på forhånd. Snakk høyt og tydelig, og lek eksamen på forhånd, sånn at man har gjort det. Ikke bare inni seg, men si det høyt. Det tror jeg gjør at man er forberedt. Og så er det lov å være nervøs. Altså, alle har forståelse for at det er en skummel situasjon. Så bare vær åpen på det, at man er nervøs. Og hvis man føler at det stopper opp helt, så er det lov å si at nå må jeg ha en slurk vann og trekke pusten. Og så får man et minutt, og så er man i gang igjen. Det er på en måte bare å være seg selv og bare hilse på normalt. Det er jo ikke verre enn det. Det er lurt å være høflig mot sensor og gjøre bra førsteinntrykk. Jeg har ikke sett deg før, så... Og bare, liksom, bare tenke at det går fint. Og ikke tenke for mye på hva som går. Bare tenk på at du skal gjøre det. Liksom, du kan dette her, du har øvd på dette her. Og det går fint.